Hjertelig velkommen alle sammen, og godt nyttår må sier da, til alle sammen. Noen sier det på nyttårsaften, ikke på langt nær alle her. Veldig bra. Velkommen til Sverre, Sigrun. Jeg gleder meg til å høre i kveld, Sverre. Det tror jeg de andre gjør også. Ja, det blir veldig bra. Jeg tror det er noe spennende. Velkommen til salig blanding. Det bra det på plass. Går det bra, Gunnar? Går det bra. Vi synger litt til. Jeg har ikke finnet noen fellessanger, men har du noen forslag på? Er det noen som sitter og tenker på en fellessang som du vet at vi kan, så bare kommer forslag etterpå om å synge en sang, så tar vi en fellessang her hvis du kan ha tenkt på noen. Jeg kjenner sånn at bare være med og synge den her, selvfølgelig. Uten fri og uten glede, sorgfullt i bøy før jeg gir. Uten håp og uten Gud i denne verden. Og mitt hjerte ei gleden kjente, før jeg til Gud meg vente da. Først da en evig fred jeg fant. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang død. Kraft å vandre rette veien. Og min bønn Jesus hørte, han til Golgata meg førte. Og nå kjenner jeg til himmelen det går. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang død. Men Jesus vil overgå.
speilet med Jesus Skal jeg snakke i mikrofonen? Ja. Vi tar opp en kollekt, og så spør jeg. Så synger vi salig viset, så... Takk, Jesus, som kan legge det som kommer inn i din hender, Jesus. Takk for at du ser hver enkelt inne her nå i kveld, Jesus. Takk for at du skal være med hver enkelt, slik at vi kan få et møte med deg, Jesus. Takk, Jesus, for å være med Sverre, slik at vi kan... han kjenner at din kraft, Jesus, er gjennom hele ditt, men ditt ord, Jesus. Takk for at vi kan legge møte i din hender, Jesus. Fylk med din kraft, Jesus. Takk for at du er her midt i blankånd. Pris deg for at vi kan legge resten av møtet i din hender, Jesus. Takk for at vi kan legge alt i din hender, Jesus. Pris deg for det i Jesu navn. Amen. Se. Bare så enkelt, så skal vi spille med alle sammen. Hæ? Gjør det sånn som vi pleier. Ja. Livsdagen lang.
Jeg skulle hilse så mye fra Jan Egil Svinland. Snakket om han en lista, og vi er jo for så vidt klare for å ta en tur nedover igjen snart. Men det blir vel ikke denne måneden her. Jeg må høre litt med... Vi reiser når den tiden er inne, holdt jeg på å si. Og vi... Det er heftig der nede, da. Og de trenger jo veldig hjelp. Og at vi er med i både i bønn og omsorg også, det tror jeg er veldig viktig. For du vet liksom ikke helt hvordan vi skal hjelpe til noe lenger, fordi at det behovet er så stort på alle felt. Men de setter utrolig pris på at vi bryr oss liksom, og at vi tenker på de der nede, og det skal vi fortsatt gjøre. Og vi har fått faktisk inn en del penger også da, på kontoen. Etter Olav la ut VIPS-nummeret blant annet på den, samlingen som var her 1. desember, var det det? Og det er bra, for vi kan reise ned, og vi kan i hvert fall bidra der nede når vi kommer ned. Sist hadde vi jo med masse ulltepper, og takket være de pengene vi hadde med der, så fikk vi kjøpt inn godt med ulltepper og ullklær og varmt tøy. Og det var utrolig, de er takknemlige for det. Vi har fått bilder tilbake igjen hvor de bare takker, og jeg er veldig takknemlige for det. Så det er veldig godt å være med på det. Så vi durer ned, vi reiser ned, fordi at vi føler at vi har på en måte et, ja, hvis vi kaller det kall, vi reiser ned, vi frykter ikke, fordi at vi er trygge på at det her skal vi gjøre. Og det har gått utrolig, det gikk veldig bra sist vi var nedover, og han var takknemlig, og nå er, ja. Vi har håp, og vi har håp for Ukraina, at ting roer seg der nede. Så når det er fred der nede, da skal vi dure ned hele menigheten også. Da durer vi nedover, og hjelper dem og støtter og bygger, hjelper dem å bygge opp igjen. Så... Vi er i hvert fall veldig takknemlige for den bidragen, at dere er vårt i ryggen, liksom alle som er med og bidrar dem, det er jeg stort takknemlig for. Jeg synes det er veldig bra, Ragnar, at noen fra menigheten her reiser til Ukraina og hjelper dem i krigen. Jeg synes det er noe vi kan være veldig takknemlige for og stolte av. Så det er i hvert fall jeg, og er det noen som kjenner for noe ekstra der, så vær med og støtt dem. De trenger det, så det... Jeg synes vi kan... Jeg tror vi... Ragnar og familien er velsignet, så jeg tror hele menigheten er velsignet som har vært med og støttet sånne ting. At vi som menighet har en utsending til Ukraina er utrolig bra, synes jeg. Så husk på dem i bønn. Så... Jeg vet intet om i morgen. Jeg vet bare om i dag, og jeg låner ingen glede fra en uviss framtidsdag. Men jeg vet at han
som teller. Endog värt ett hode hår. Han vill sörge för imorgon. Dag för dag. Vet inte om i morgen, kanske bäst för mig det är, men jag känner han som vet det, det är han som har mig kär. Hvert steg litt mer klarhet, og min vei mot høylig stad, der hvor nåde solen skinner, skape seg av nederlag.
skal den der der. Ok. Den gamle. Godt med det som er nytt. Jeg skal minne om at neste torsdag så får vi besøk av Anne-Kristin Lindberg med team. Og da blir det veldig spennende møter her. Det blir vel tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Med Anne-Kristine Lindberg og team. Vi hadde jo besøk av henne, og det var veldig sterkt. Og det blir det også nå, i begynnelsen av nyåret. Og da har vi såpass med møter at når det uka etterpå, da er det felles bønneuke her, og da har ikke vi noe møte her på Elim. Så da har du muligheten nå, når den uka kommer, til å være med og få andre med. Ja. Jeg har litt salighetsproblemer, men det kan jeg leve med. Det er alltid spennende å forberede seg innenfor et nytt samvær. Og var vel kanskje det var første, eller om det var 2. januar, så var den hellige ånd der og ga meg det jeg skal dele med deg nå i kveld. Og jeg fikk en forsikring at han som har vært med i 2023 og gitt budskap hele tiden, han vil gjøre det samme i 2024. Og holdt på å si, så lenge han gjør det, så er jeg fornøyd å være med. Amen. Amen. Vi skal lese et vers fra Johannes evangeliet 11. Og det er vers 40. Johannes 11, 40. Jesus sier til henne, «Sa jeg deg ikke at hvis du tror, skal du se Guds herlighet?» Og det er emnet. «Hvis du tror, skal du se Guds herlighet?» Det her var jo Jesu ord til Martha, når Jesus omsider kom til hjemmet deres. Og dette ordet, det gikk i oppfyllelse. Og jeg tror det er et ord fra Herren til deg som kjenner Jesus i dag. Du skal få se Guds herlighet. Det var en del anfektelser som kom til Martha og Maria før Jesus kom. Og i vers 21 så sier Martha når hun får møte Jesus, Maria hun var egentlig såpass, tror jeg, lei seg, at hun satt hjemme. Hun gikk ikke ut for å møte Jesus, veldig uvanlig. Men Martha, hun var der, og hun sier i vers 21, «Herre, hadde du vært her, var ikke broren min død.» Og det ligger vel i det et spørsmål, «Hvorfor kom du ikke?» For de sendte bu nemlig til Jesus. Det står det i det tredje verset. Søstrene sendte bu til Jesus og sa, «Herre, han som du er så glad i, er syk.» Og det Jesus sa, det er at Guds sønn skal bli herliggjort. Og så står det en forsikring også i det femte verset her i Johannes 11. Så står det, «Jesus var glad i Martha, hennes søster Maria og Lazarus.»
Allikevel så valgte han å bli der han var. For det står i det sjette verset, da han hadde fått høre at Lazarus var syk, forlot han alt han hadde og dro av sted. Nei, ble han enda 2 dager der han var. Og når Jesus kommer, så sier han til Martha, for da var jo Lazarus død for lengst. Så i stedet for at det skulle bli et sykebesøk som var vellykka, og han kom heller ikke til begravelsen, men han kom akkurat tidsnok. Og derfor så sier Jesus til Martha når han kommer, din bror skal stå opp. Og til sine disipler så sa Jesus, han er ikke død. Og da kan det høres ut som det var en feil av Jesus å si det, men for Jesus så var han egentlig i en søvn. Og Jesus sier, jeg drar dit for å vekke han opp. Og når Jesus sier til Martha, din bror skal stå opp, da tenkte Martha fram, som mange gjør når man kanskje ikke får bønnesvar, og man ber for noen av sine kjære. Så tenkte Martha, og så sier hun, ja, det vil sikkert skje en gang. Og kanskje underforstått så sier hun, men da lever ikke jeg. For det hun tenkte på da, når Jesus sa han skal stå opp, så sier hun i vers 24, jeg vet at han skal stå opp i oppstandelsen på den siste dag. Så da hadde hun forflyttet sin tro ifra dagens situasjon og helt fram til oppstandelsen på den siste dag. Og kanskje du tenker sånn, mine kjære vil nok bli frelst en gang. Jeg får møte dem i himmelen. Men Herren sier, nei, her og nå skal de vekkes fra sin åndelige død. Og dere skal leve sammen både nå og i himmelen en gang. Ja. Og så var det en anfektelse til for Martha. Han har vært død for lenge, Jesus. For det står jo i vers 39 at Lazarus hadde vært død i 4 dager. Og det var sånn at etter en viss tid så regnet alle jøder med at da hadde sjelen forlatt legemet fullstendig, og det var liksom ingen muligheter mer for noe som helst. Han har vært død ikke i 3 dager som Jesus var død, men i 4 dager. Og Martha sier også at det har begynt å lukte, trodde hun. Og da er spørsmålet sånn, med de du opplever som er åndelig døde og som du har nød for, kanskje det er 40 år med hensyn til din bror, eller din datter, eller din sønn. Og da er den hilsenen Herren har til deg, det er hvor lenge dine kjære har vært åndelig døde, spiller ingen rolle for Jesus. Om de har vært borte fra han i 4 døgn eller 40 år, det spiller ingen rolle. Og derfor så sier Jesus akkurat det som var teksten min her. Sa jeg det ikke,
Martha. Hvis du tror, skal du se Guds herlighet. Det sa Jesus til Martha når hun fortalte Jesus, han har vært død. Han er død på fjerde, det er i fire dager har han vært død. Og så er det veldig sterkt å se hva gjør Jesus. Hva gjør Jesus? Og det står i teksten her, så står det at Jesus gjorde noe som han veldig sjelden gjorde. Han ropte høyt. Han ikke bare talte, men det står tydelig og klart. Han ropte høyt. Og hva var det han gjorde? Jo, han kalte på den døde Lazarus. Og han kalte han ved navn. Og med høy røst så roper Jesus. De hadde da tatt stenen bort. Og Lazarus var like død. Han ble ikke levende ved at de tok vekk steinen. Men så er det Jesus roper, og han roper, Lazarus, kom ut. Og jeg er overbevist om at om ikke Jesus hadde nevnt han ved navn, så kunne hele dødsrikets beboere kommet ut. For i Johannes evangeliet, det femte kapittel, så står det også noe som kan være profetisk i denne sammenhengen, for det jeg taler i dag, det er, tror jeg, en profetisk hilsen, både til dere som er her, til meg først, var jeg som fikk det først, og også til mange som kommer til å se og høre det her etterpå. I Johannes 5,25 så sier Jesus, sannelig, sannelig, jeg sier dere, den time kommer, og så legg merke til, ja, den er nå. Da de døde skal høre Guds sønns røst, og de som hører skal leve. Og det her, det gjelder nå i nådens tid, alle som er åndelig døde, at de kan høre Herrens røst og få liv. Det er nemlig sånn at den vekkerrøsten fra Jesus, den kan lyde så sterkt at hele Heddal kan bli frelst. Det har vært vekkelsestider i Notodden-området før. Og hva er vekkelse? Det er oppvekkelse av åndelig døde i stort antall. Det er vekkelse. Oppvekkelse av åndelig døde i stort antall. Og Jesus er den samme i dag. Martha og Maria hadde sendt bud på Jesus, og han drøya med å komme. Og da blir det et annet spørsmål. Og det gjelder både dette som har med at mennesker skal bli frelst, men det har også med dette med Jesu gjenkomst å gjøre. Hvorfor drøyer Jesus med å komme? Det er noen som mener at verden er ikke blitt syndig nok, og frafallet har ikke kommet sterkt nok. Derfor så venter Jesus med å komme. Jeg tror det er helt feil. Det er ikke den forkynnelsen du får her. Og det skal du være veldig glad for. Hvorfor drøyer Jesus med å komme? Og det gjelder Jesu gjenkomst, og det gjelder vekkelsen som går forut for hans komme. Og da er det noen nøkkelord i 2. Peters brev som gir svaret på det. For i 2. Peters brev, det 3. kapittel og vers 4, så står det om at i de siste dager så skal det være noen spottere som hånlig sier, hva med løftet om hans gjenkomst? Fedrene våre er døde, men alt er som det har vært fra skapelsen av. Og jeg kunne spørre for min egen del,
Hvorfor kom han ikke i 1967? Da Israel fikk tilbake hele Jerusalem, som hadde vært på hedningefolks hender i over 2000 år, og som var en bokstavlig oppfyllelse av Lukas 21-24, hvor Jesus sier, «Og Jerusalem skal tråkkes under fot av hedninger helt til hedningefolkenes tider er til ende.» Og jeg kan godt si det, at jeg trodde ganske fersk som jeg var i tjenesten, nå er det hele over. Nå kommer Jesus. Nå er ikke lenger Jerusalem tråkka under fot. Det er forresten et sterkt uttrykk. Er det noen som mener at det er disse hedningene som har retten til Jerusalem? Nei, de har tråkka den under fot. Men det tok slutt i juni 1967. Og de har ikke kommet over det enda, og de kommer aldri til å komme over det. For den byen kommer aldri til å gå bort ifra det folket som skal ha den, og den kongen som skal regjere derifra. Men hvorfor har det gått 56 år siden 1967 uten at Jesus har kommet? For det som skjer når Jesus kommer, det er jo at alle de hensovde i Kristus, de kommer til å stige ut av sine graver. Og alle vi som lever vil forvandles fordi vi tror på Jesus. Og så vil vi, som 1. Tessalonikerbrev 4 sier, så vil vi samlet bli tatt hjem til himmelen av Herren. Hvorfor har ikke det skjedd enda? Og svaret er veldig klart og tydelig i 2. Peters brev, det 3. kapittel og vers 9. Det er for at flere skulle bli og skal bli frelst. Det er hva Jesus venter på. Det er som gjør at himmelen ikke har sendt Jesus hit for å hente menigheten. Det er fordi flere skal bli frelst. Det er ikke fordi at flere skal bli frafallende. Det er ikke fordi at den antikristelige ånd skal få enda mer tak over verden, men det er fordi at flere skal bli frelst. Det venter himmelen på, og det venter jeg på. Amen. Tror du jeg blir skuffet? Det står i Rombrevet 10, ingen som tror på han skal bli til skamme. Og det står så vidunderlig i 2. Peters brev, det 3. kapittel og vers 9. Herren er ikke sen med å oppfylle sitt løfte, som noen mener. Nei, han er tålmodig med dere. For han vil ikke at noen skal gå fortapt, men at alle skal nå fram til omvendelse. Og i det 15. verset så står det, «Og Herrens tålmod skal dere se som en mulighet til frelse.» Det er altså det som skal være vårt fokus. Det er mulighetene som er til stede fordi Jesus enda ikke har hentet sin menighet og satt sluttstrek. Hva tror jeg innenfor det året vi nå har nettopp begynt på? Jeg tror at 2024 er året da du skal se Guds herlighet. Du skal se Guds herlighet. Hva var det Jesus gjorde for Martha og Maria, som var der i huset i sorg, og for denne broren som lå der død og kald på 4. dagen i graven, med likklær og med en stein foran inngangen til graven? Jesus besøkte huset.
og han vil besøke ditt hus. Han har nemlig hørt dine bønner om å komme. Og det han vil gjøre, det er at han vil oppvekke din eller dine kjære som er åndelig døde. Og det som skjedde for Lazarus og hans familie, det var at Lazarus ble et vitne for mange. Og det vil også dine kjære bli. Det var det sterke for Martha og for Maria. Det var at de fikk se Guds herlighet. Du vet, noen de bruker dette her ordet som Jesus sier, som en slags forklaring på at man skal være syk. Fordi at man ved å være syk, så skal man ære Gud med sin sykdom. Det er fullstendig feil utleggelse av skriften. Det er ingen som ærer Gud ved å være syk. Men du kan ære Gud på tross av at du er syk. Det er noe helt annet. Men ikke på grunn av. Nei. Det er ingen som blir syke fordi at Gud skal få ære. Han får ingen ære av at noen blir syke, han. Nei. Noen sier, denne sykdommen, sier Jesus, fører ikke til døden, men er til Guds ære. Hva var det som gjorde at Gud fikk ære? Ikke at Lazarus ble syk og Lazarus døde, men at Lazarus ble vakt opp fra de døde. Amen. Og skal det gå så langt da, at om også de du ber for dør, så er Gud mektig til å ære Jesu navn ved at de blir gjort levende igjen. Og det står noe vidunderlig videre i denne beretningen om Lazarus. For det er nemlig sånn, hvis vi leser det 12. kapitlet, kapitlet som kommer etterpå, så begynner det med en videreføring. For vi kan spørre, hva var det som skjedde med Lazarus etter at han ble vakt opp fra de døde? Var det noe sterkt som skjedde? Ja, det var det. Det var faktisk så sterkt det som skjedde at de som hadde Jesus på sin drapsliste, de fikk også Lazarus på den. For han ble et stort problem for dem. Og hør hva det står. I det 12. kapittel i Johannes evangeliet, 6 dager før påske, kom Jesus til Betania, der Lazarus bodde, han som Jesus hadde vekket opp fra de døde. Der ble det holdt et festmåltid for ham. Er det ikke flott? Martha vartet opp, og Lazarus var blant dem som lå til bords sammen med ham. Og det var ved den anledningen at Maria tok fram denne kostbare nardussalven, som hun hadde gjemt, og som var verdt så mye, som faktisk var det ikke 300 dagslønner. Og så den salvet hun Jesus med. Og det var en slags profetisk handling med tanke på at Jesus skulle lide og dø, salvet til hans begravelse. Og vi kan godt si oppstandelse også da. Så der ble det altså holdt et festmåltid. Og Martha vartet opp. Og Maria var med. Og Lazarus, han var med. Han lå til bords sammen med Jesus, aller nærmest han. For de lå til bords, skjønner du. Der. Og det var mange som kom i det selskapet, for det står det at det var et festmåltid som de hadde. Og derfor så vil Herren si til deg,
Ikke bare skal du få se at noen av de åndelige døde som du ber for skal bli vakt opp, men du skal få invitere andre til selskap, og Jesus vil være der. Og de av dine som var åndelige døde, men er oppvakt, de vil være der. Og flere vil komme til tro. For hva står det i det 9. verset? Det ble kjent i den store mengden av jøder at Jesus var i Betania. Nå kom de dit, ikke bare for hans skyld, men også for å se Lazarus, som han hadde vekket opp fra de døde. Og så står det i det 11. verset, for mange av jødene dro dit på grunn av han, på grunn av Lazarus. Og hva skjedde med dem? De kom til tro på Jesus. Og det er en profetisk hilsen til deg og til meg. Du skal være arrangør for frelsesselskaper. Og Jesus vil åpenbare sin herlighet. Og du skal få se det. Amen. Jesus sa noe til Nathanael når han hadde et kunnskapsord til ham som vakte hans forundring. Så sa Jesus til ham, du skal få se større ting enn dette. Og det er hva Herren sier til deg nå. Du skal ikke bare få se at noen av de som har vært åndelig døde i lang tid og du har bedt for, skal få møte Jesus og bli kalt til live, men du skal få være med å arrangere frelseselskaper hvor de er med og hvor andre blir frelst. Du har bedt, ja. Og spørsmålet er, tror du? Tror du? For det var det som Martha måtte gjøre. Sa jeg det ikke? Hvis du tror, skal du få se Guds herlighet. For det er Jesus som kommer til å være i aksjon. Men du må tro hvis du skal få se det. Noen sier, jeg vil ikke tro det før jeg ser det. Det blir lite du får se. Men dersom du tror, skal du få se Guds herlighet. Jeg vet ikke om noe mer spennende enn det. Og jeg tror 2024 blir året da du skal se Guds herlighet. Takker deg, Jesus, for at ikke vi leser om deg som en historisk person. For alle historiske personer er døde, men du lever. Og det du gjorde der i Betania, for Martha og Maria og Lazarus, vil du gjøre for oss som lever i dag. Takk for at du elsker å åpenbare din herlighet. Og takk for at du vil gjøre det for også de av oss som har bedt lenge, og som kanskje opplever at nå er det nesten helt håpløst. Det har gått for lang tid. Men da er det virkelig at du åpenbarer din herlighet. For hvis du har drøya, så er det bare for at undret skal bli større. Det er derfor du har drøya, Jesus, med å hente menigheten hjem, for flere skal bli frelst. Og jeg takker deg for jeg får være med på det. Det hadde vært veldig sterkt om du hadde kommet i 1967. Men du har ikke gjort det. Og jeg er glad for jeg lever i dag. For jeg skal få se din herlighet. Amen. Jeg skal få se mer av din herlighet i dag enn jeg så i 1967. Og jeg er ikke alene. Det gjelder oss som er her, og det gjelder deg som følger oss senere. Amen.
Jesus. Takk, Jesus. Amen. Takk, Jesus. Det er så mange inntrykk som kommer på oss nå hver eneste dag av negative nyheter. Vi har fortsatt det israelske flagget hengende her på talerstolen. Vi har det ukrainske flagget her i hjørnet. Og det er ikke sånn at siden sist vi var sammen i det forrige året, så har vi gått inn i et nytt år hvor alt er fred og ingen fare. Nei. Men jeg er veldig takknemlig for å kunne si Jesus er på tronen. Han har ikke abdisert. Og han har en underfull plan for sin menighet. Du skal få se hans herlighet. Ja. Det er ikke først og fremst den nød du har hatt for dine kjære som gjør at himmelen griper inn. Men det er den nød jeg hadde for dine kjære da jeg kjempet kampen for dem, da jeg led og stred og døde. Det er det som er årsaken til at jeg skal gripe inn. Dine bønner har vært invitasjon at jeg skal komme på banen. Og du syns kanskje jeg har drøyet, men jeg kommer, sier Herren. Og jeg har en frelse på gang for de som du har bedt for i lang tid. Det er viktig at ikke du lar vantroen gripe hjertet ditt når bønnesvaret drøyer. Men du skal holde fast på, sier Herren, at jeg drøyer for at bønnesvaret skal bli herligere enn du tror. Det er ikke fordi at velsignelsen skal bli mindre, men den skal bli større. Og du må få ha forventning til meg, for har du forventning til meg, så blir du ikke skuffet. Du skal ikke engang ha forventning til dine bønner, men du skal ha forventning til meg. For det er jeg som vil åpenbare min herlighet. Du skal ikke kunne rose deg og si, jeg har bedt og fått svar, flinke meg. Du skal si, Herren har grepet inn. Nåde over nåde. Jeg trodde, og jeg fikk se hans herlighet. Det er noe, sier Gud, i min plan for deg og ditt hus, som enda ikke er blitt åpenbart. Men jeg kommer til å åpenbare det. Og du kommer til å få se det med dine øyne. Du skal ikke bare si, det vil nok skje når jeg er hjemme i himmelen. Nei, sier Herren, du skal ta ut det, det skal du få se her og nå, mens du lever. Du skal få kunne arrangere selskaper med de du har bedt for, og flere vil komme til tro. Det er hva du må sette foten på i tro, for det er mitt ord til deg, sier Herren, og dersom du tror, skal du få se min herlighet. Amen. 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 Kan ikke dere synge litt, og så er vi åpne for hva Herren vil gjøre, men du forstår at
det her var et ord fra Herren til deg. Det var det, med mange elementer. Og du vil få oppleve det. Du skal ikke bare få håpe at det vil skje. Du skal få tro, og tro er full visshet. Og du skal få se det. Du skal få oppleve det. Det skal bli deg til del. Det skal bli noen av dine langvarige bønneemner til del. Du må forberede deg på å arrangere frelsesselskaper. Amen. Det er veldig fine selskaper. Jesus, han elsket å være i sånne selskaper. Han inviterte seg noen ganger hjem til syndere. Og han sa aldri nei til et godt måltid. Han er fortsatt sånn. Du undrer ofte om Bibelen den er sann, om han der oppe som på korset han. Spørsmål kommer og spørsmål går. Det er så mange ting du ikke helt forstår. Men se på han, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han. Ja, se på han, Guds offerlam. Korset som han har. Jeg kan fortelle deg at Jesus i døden gikk, og det var derfor at vi frelsen fikk. Så si et ja i dag og slipp han i hjertet inn. Da kan han lege sår, forvandle ditt sinn. Men se på han, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han hadde. Ja, se på han, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han hadde. Jesus lever i dag, døden holdt han igjen. Stod opp den tredje dag, for opp til himmelen. Der han sendte oss den hellige ånd, den som kan bryte av verdens lenker og bånd. Men se på han, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han har. Ja, se på han, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han hadde. Ja, se på han, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han hadde. Ja, se på han,
Guds offerlam. Han gjorde allt klart där på korset som han hann. Mulighet for deg som ønsker forbønn til å få det. Og vi har også salveduker her. Men jeg kjenner at det er veldig også en sterk profetisk hilsen til flere av våre seere som har hatt kamp for sine kjære i mange, mange år. Noen du ber for skal bli helbredet. Du har bedt for dem år etter år, og du synes det blir verre. Og så sier Herren, du skal få se Guds herlighet. Du skal få se det i ditt eget hjem. Situasjonen skal forandre seg, og det som kommer til å være et kjennetegn i den tid vi lever nå, det er at store ting skjer fort. Det kommer til å være et ufeilbart kjennetegn. Det kommer til å være det på de negative ting som djevelen gjør, men også på det Herren gjør. Det kommer til å skje fort, og det blir stort. Amen. Amen. Å ja, jeg hører det. Så vær frimodig om du ønsker forbønn, skal du få det. Men tar du ordet til deg, så kan du gjøre som det ble sunget her nå, se på han. Du ser ikke ned, men du løfter blikket, du ser til han. Det er der hjelpen kommer fra. Ja. Du vet, Gud sa det til Kain. Hvis du har noe godt i sinne, så ser du ikke ned, men du ser opp. Og vi ser opp til han. Og han er på tronen, og han kommer. Han kommer ikke for sent. Om bønnesvaret drøyer, så er det for at det skal bli større og herligere. Amen. Amen. Tror du det? Jeg tror. Å ja. Og jeg skal få se. Ja. Synes det var veldig sterkt å høre her at nå har antall abonnenter på Eli Media passert 1000. Det er veldig bra. Amen. Og de har ikke blitt til av seg selv, men det er en del av Guds plan. Og Gud har brukt våre venner i Eli Media, Olav og Gjermund og de andre som er med, som vi kanskje ikke legger så mye merke til, men som er med på å gjøre at vi, når vi har et møte her, så kan vi oppleve at vi når til tusener. Og det har vært sterkt i 2023, og det blir sterkere i året vi har gått inn i nå. Jeg vet ikke hva vi hadde når vi begynte på 2023 av abonnenter, men jeg tror ikke det var så mange over 500, hvis det var det. Var ikke det heller? Nei, jo, det var nok det, men jeg husker ikke akkurat hvor mange. Nei. Det er greit å komme ut av tellinga. Det er helt i orden. Amen. Det er Herren. Det er Herren. Å ja da, det er det. Så vi skal få se store, underfulle ting som Herren gjør. Jeg synger en sang, og så er du hjertelig velkommen, du som ønsker forbønn. Tenk på å si som det står i en sang, akkurat sånn står det, han gjorde alt klart der på korset som han hang. Og der gjorde han alt, han tok alle våre synder, men han tok jo alle våre sykdommer. Alt tok Jesus på korset, så kom frem i Jesu navn, og så han har gjort alt sammen klart, så det er bare å komme og ta imot. Det er en god start på en ny året. Halleluja, hele himmelen er min. Halleluja, takk at jeg får være din. Halleluja, evig vil jeg prise.
deg til ære og oss til gang. Mange ganger lurte jeg på hvordan i all verden skal dette gå. Men en dag jeg hørte en røst, det var Jesus, og han sa: følg du meg, og alt blir bra. Halleluja, hele himmelen er min. Halleluja, takk at jeg får være din. Halleluja, evig vil jeg prise ditt navn, kjære Jesus, deg til ære. En venn på ferden her, en som aldri svikter, det kan jeg stole på. Det er Jesus, Guds enbårne sønn, han som en gang har sagt: meg er givet all makt. Halleluja, hele himmelen er min. Halleluja, takk at jeg får være din. Halleluja, evig vil jeg prise ditt navn, kjære Jesus, deg til ære. Ser jeg fremover mot himmelens land, ja, jeg vet han kommer i skyen en gang. Og mens jeg nå venter, ja, venter på han, vil jeg være med og rope ut: du kan bli frelst i et nu. Halleluja, hele himmelen er min. Halleluja, takk at jeg får være din. Halleluja, evig vil jeg prise ditt navn, kjære Jesus, deg til ære og oss til gang. Halleluja, hele himmelen er min. Halleluja, takk at jeg får være din. Halleluja, evig vil jeg prise ditt navn, kjære Jesus, deg til ære og oss til gang. Har du tenkt på noe sånt? Jeg skal ta en. Ja, greit. Thank you.
hjerte se til Golgata, hvor Jesu blod ble øst for meg. Jeg ser han stå, hans kropp som led, min frelser på et kors av tre. Og så ta med velsignelsen.
Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg sin fred. Og jeg legger Herrens navn på deg i Jesu navn. Amen.